king of the jungle? Who is the king of the... Hei, det er Asme. Hva er meningen med livet? Og her, ved det teologiske menighetsfakultetet i Oslo, lever vi de store spørsmålene. Vi er ofte gjenstand for diskusjon. I dag skal vi altså se nærmere på dette spørsmålet. Noen gang bare for undring. Av og til kan vi kanskje være litt svevende. Og vanskelig å få tak på. Andre kan være så tung og masatt at selv en stor sterk kar kan bli lei. Hvor går jeg? Ja, vi kan også være så vanskelig å svare på at det skaper stor irritasjon. Men mest av alt lever vi her for å gjøre dagene mer innholdsrik for dem som studerer og arbeider her. Ja, ja. Hatt en fin dag. Ja, det må jeg si. Er det gjenstand for en del diskusjon?